Lårene mine vet det. Ryggen min vet det. Hoftene mine vet det også. Vet du hvordan Dove gir huden næring? Mine legger vet det. Magen min skjønner det. Bare Dove har Nutrium Moisture, som både tilfører fuktighet og virker i dybden for effektivt å gi huden næring. Dove dusjsåpe. Effektiv næring for huden. Oppdag forskjellen med Nutrium Moisture i alle dusjsåpene fra Dove.